sammen, og hjertelig velkommen tilbake til en helt ny video her på min kanal. I dag så skal jeg, som du ser på titelen, ha en innkjøpsvideo, og det har jeg ikke hatt på gudene vet hvor lenge. Den videoen her inneholder også en liten unboxing av noen klær jeg fikk fra Junkyard, og hovedsakelig er denne videoen her bare klær og sko, så jeg gleder meg veldig mye til dere skal få se denne videoen her. Før vi setter i gang med denne videoen her, så må jeg også bare si at denne videoen her er i samarbeid med junkyard.no. Det vil altså si at noen av produktene er sponset, og jeg har fått de gratis uten å betale noe. Alle tingene som blir nevnt i denne videoen her kommer jeg til å linke i infoboksen dersom du er interessert i dem. Noen av linkene er affiliate-linker, som betyr at jeg får en liten andel av kjøpet dersom du velger å kjøpe noe gjennom mine linker. Det gjelder selvfølgelig ikke alle, men bare noen av de, så jeg kommer til å sette en stjerne foran hvert produkt som er sponset i infoboksen, sånn at dere også vet det ganske tydelig. Og når det er sagt, så kan vi vel egentlig bare kjøre i gang med videoen. Vi kan egentlig starte med det som ikke er fra Junkyard, sånn at det blir et lite høydepunkt. Jeg kommer til å sette inn try-ons, sånn at dere får sett hvordan ting ser ut på, og sånn at dere får sett, ja, basically, hvordan det ser ut på. Aller først så har jeg kjøpt en bukse fra BikBok, som ser sånn her ut. Det er en Ola-bukse som er sånn boyfriend jeans, girlfriend jeans type ting. Den er dritfin, og den har jeg brettet opp nederst på beina. Dersom du følger meg på Instagram, så har jeg lagt ut et par bilder med den her på, og flere av dere har sendt meg snaps og bare «Oh my god, hvor er buksa fra?» Der har dere svaret. Den er fra BikBok, rett og slett. Den er dritfin, og I freaking love it. Og så tok jeg meg en liten tur innom Urban, fordi Urban er en butikk jeg liker veldig godt. Og så kjøpte jeg meg en sånn trepakk med sånne her høye Adidas-sokker, og let me just tell you, I freaking love this shit. De er altså så, de er så digge, jeg bruker de hele tiden. Hovedårsaken til at jeg dro til Urban var for å kjøpe meg et par med nye sko. Oh girl, I'm so fucking excited. Jeg kjøpte meg noen nye Adidas-sko, og de er altså så fine. Det er disse Stan Smith-skoene her. De er vinrød, burgunderrød. Åh, de er så fine. Jeg elsker de. Jeg har ikke brukt de enda, rett og slett fordi de er sånn semskaskinn, så hvis jeg bruker de ute i regn og sånn nå, så kommer de til å bli veldig lett ødelagt, så det skal jeg vente med. Og så kan vi gå over til the moment you've all been fucking waiting for. Og det er Junkyard Unboxing! Jeg har vært og hentet pakken på posten akkurat nå, faktisk, og jeg glemte at jeg skulle lage unboxing. Det var en av tingene jeg var veldig usikker på om passet, så jeg måtte åpne og prøve den, sånn in case at jeg måtte returnere det og sånne ting. Den passet perfekt, så det var ikke noe problem, men midt oppi alt dette her, så klarte jo denne frøkna selvfølgelig å åpne en pakke til. Den aller første tingen som jeg var veldig usikker på om passet meg, er denne buksa her fra Levi's, og Levi's har alltid dritfine bukser, spesielt de som er sånn skinny på leggene. Den her er dritfin, og jeg liker veldig godt det mønstret Levi's buksene har bak på lommene, og bare buksene i seg selv. Den er utrolig, utrolig fin, veldig sånn stretchy og veldig deilig stoff. Nå kan hende vinkelen bli litt annerledes. I'm sorry. Og så den andre tingen som jeg dessverre fikk åpnet uten å tenke over at jeg skulle lage unboxing, er en av tingene jeg desidert liker best oppi her, og jeg synes den her var dødsfin. Og det er den grå hettegenseren her. Den har sånn crisscross-greier på brystet, sånn som var veldig populært for en stund siden. Det går ikke så veldig langt ned, og det liker jeg veldig godt, fordi da blir den ikke så veldig utfordrende, som mange vil kalle det. Den har også en hette, og den er litt cropped, noe jeg liker veldig godt, fordi jeg har veldig kort overkropp. Så vanlige hettegensere på meg blir alltid veldig posete og lange og sånt. Og det er ikke jeg så veldig fan av hvis jeg skal kunne bruke de til vanlig. Så det her er virkelig en genser jeg kan bruke på skolen og sånt, uten at det blir veldig sånn slekt på en måte da. Den er fra Junkyard sitt eget merke, Junkyard XXXI. Og så har vi den sorte greia her. Det her er en bukse fra Dr. Denim, som jeg har i størrelsen ekstra small. Mange av dere spør meg om størrelser og sånn på Dr. Denim bukser, og da må jeg bare si det at de sorte Dr. Denim buksene kan jeg ha i ekstra small. Jeg har ganske mye former og hofter og sånt, sånn at normalt sett vil ikke en bukse i ekstra small passe meg, men de sorte buksene til Dr. Denim er veldig mye mer stretchy. Sorte bukser utvider seg også veldig mye lettere og mer. Det er i hvert fall min erfaring. Hvis det ikke er sånn med deg, så beklager jeg, men det er i hvert fall
min erfaring. Derfor har jeg den i størrelse ekstra small. Normalt sett bruker jeg small-ish. Men husk at Dr. Denim-bukser utvider seg veldig, spesielt de sorte. Når det er sagt, så kan vi bare åpne den greia her. Ikke sant? Her ser du jo. Den er syltynn. Den er veldig high-waist, og det liker jeg veldig godt. High-waist-bukser er min favoritttype bukser. Min andre sorte Dr. Denim-bukse har blitt veldig sånn grå, eller litt sånn utvasket. Og derfor så trengte jeg den igjen, og da var det veldig, veldig nice. Yes. Den buksa her koster ikke mer enn 400 kroner, tror jeg, og det er ganske billig for en bukse. Pretty dang amazing. Jeg må si at hvis det er salg på noen av disse tingene når jeg publiserer denne videoen her, så kommer jeg til å skrive det i infoboksen. Så bare sjekk det sånn uansett. Det gir ikke meg noen ting. Det er rett og slett bare bra for dere, for da får dere disse tingene kanskje litt billigere, for noen av de er litt pricey eller litt dyre da. Og så er det den siste tingen som jeg er så sykt gira på! Oh my god! Det er denne her! It's a freaking bomber jacket, you guys! Altså, la oss bare... Oh my god! Det var så mye finere i virkeligheten, jo! Dette er en vinrød bomber jacket, og det her er den jakken jeg har siklet på ganske lenge. Sist jeg hadde samarbeid med Junkyard, så vurderte jeg den her fremfor sort. Men jeg tok den sorte, og den henger faktisk bak meg her nå. Den sorte jakken har jeg brukt utrolig mye, og jeg klarer bare å se på meg hvor mye jeg kommer til å bruke den her. Altså, you guys, se for dere, jeg kjøpte vinrøde Adidas-sko. Jeg kjøpte en vinrød jakke, altså, jeg elsker virkelig de bomberjakkene her. De er liksom litt tynnere, det er ikke de veldig tykke bomberjacket-greiene som de også har på nettsiden. De har ikke jeg prøvd, så jeg kan på en måte ikke si så veldig mye om de, men jeg har sett andre YouTuber som har de, og de er dødsfine på de i hvert fall. Jeg har ganske tynne skuldre, så for meg så vil det ikke se så veldig bra ut hvis jeg har en sånn stor, poofy bomberjakke. Så denne jakka her gleder jeg meg masse til å bruke. Den er fra Junkyard sitt eget merke Sweet Skateboard, eller Sweet Skateboard. Den har jeg i ekstra small, og den passer helt perfekt. Den er kanskje litt lang på armen faktisk. Og det, alle sammen, konkluderer denne videoen. Jeg håper virkelig at du likte disse plaggene like mye som jeg gjør. Jeg elsker virkelig alt sammen, og jeg er så utrolig takknemlig for at Junkyard ville ha et nytt samarbeid med meg. Det gjør meg faktisk utrolig, utrolig glad. Junkyard har også en nettside med utrolig bredt utvalg av ting. De har Adidas, de har Levi's, de har Reebok, de har Fila, de har... Gudene vet hva mer, de har masse forskjellige merker, og det gjør at utvalget bare er perl. Junkyard er også veldig min stil, det er derfor jeg ville ha et samarbeid til med de, så ja. Jeg er i hvert fall veldig fornøyd, og hvis du vil sjekke ut noen av disse produktene, eller plaggene, eller klærne, eller ja, kall det hva du vil, så må du huske å sjekke infoboksen. Alt sammen er linket under der. Hvis det er noe jeg ikke finner link til, så bare skriver jeg hvilken butikk det er fra, for noen av tingene er jo kjøpt i butikk. Men ja, jeg håper at du likte videoen, og hvis du gjorde det, så må du huske å gi den en stor like, sånn at jeg vet at du liker innkjøpsvideoer og sånne ting. Husk også å abonnere på kanalen min, og så snakkes vi veldig, veldig snart med en helt ny video. Ha det bra!